Velkommen til historien Den arrogante kongen og tyvene. Det var en gang en mektig konge som regjerte over et stort rike. Han var fryktet og beundret av folket for sin styrke og klokskap. Men til tross for sin makt og rikdom var kongen også kjent for sin arroganse og sin uvilje mot å hjelpe de fattige i landet. En dag hørte to tyver om kongens enorme skatter og bestemte seg for å infiltrere slottet hans og stjele alt han hadde. De planla i hemmelighet og ventet på rett tidspunkt å angripe. Tyvene snek seg inn i slottet mens vaktene sov og klarte å komme seg inn i kongens private skattkammer. Deres øyne lyste opp av synet av gull og edelstener som var spredt overalt. Men akkurat da de skulle begynne å samle skatten, ble de overrasket av kongens vakter og arrestert. De ble ført fram for kongen og anklaget for å ha brutt inn i hans slott. Men tyvene var ikke lette å beseire. De forklarte at de hadde infiltrert slottet fordi de ønsket å tvinge kongen til å hjelpe de fattige i landet. De mente at kongen brukte all sin makt og rikdom på å pleie sitt eget ego, og at det var på tide at han startet å tenke på andre. Kongen ble rasende av tyvenes påstander og dømte dem til døden. Men i det øyeblikket viste tyvene sin listige natur igjen. De utfordret kongen til å prøve på seg noen magiske klær som de påstod ville gjøre ham usynlig for fiendene hans. Kongen, som alltid var tiltrykket av magi og overtro, aksepterte utfordringen og iførte seg de såkalte magiske klærne. Men som han gikk ut av slottet, skjønte han at han hadde blitt lurt. Tyvene hadde gitt ham falske klær som var så gjennomsiktige at han sto der naken foran hele folket. Folket lo og hånet kongen, som raskt skjønte hva som hadde skjedd. Han innså at tyvenes påstander var sanne og at han hadde brukt all sin tid og penger på seg selv, mens de fattige i landet led. Kongen beordret at tyvene skulle frigis, og han begynte å jobbe hardt for å forbedre livene til de fattige i landet. Tyvene hadde klart å endre hans hjerte og hans måte å tenke på, og kongen ble en helt ny mann. Take away fra denne historien kan være at arroganse og uvilje til å hjelpe andre kan føre til at man mister kontakt med virkeligheten og hva som er viktig i livet. Det er viktig å ha empati og omsorg for andre og ta ansvar for samfunnet rundt oss. Takk for at du så på. Vi håper du ikke glemmer å abonnere på kanalen vår og aktivere varsler.